Jeg har troa på Virkelig, som er et band fra Bodø. Jeg hørte en låt på radio som jeg likte, som heter Cecilie, litt tidligere. Og så har jeg hørt på debutplata deres, som er blitt sammenlignet med Death Cab for Cutie, med War on Drugs, men som like gjerne kunne vært sammenlignet med U2. Altså, dette er ganske sånn storslått poprock. De har en trommeslager og en bassist som har et sånn veldig godt syv i konto, som er ganske åpent, som, altså noe som gir mye plass til gitarene. Den som skriver teksten er flink, for det er veldig flotte tekster på norsk. Og som for egen del så må jeg også innrømme at jeg liker det at de er unge. Jeg hører at de er unge. Jeg hører at de snakker om ting som jeg var opptatt av selv da jeg var yngre. Og det tar meg rett og slett litt av sted. Da. Det griper meg.